Hei! Mitt navn er Mona, og jeg spiller til vanlig et korps som heter Opus 82. Jeg har fått æren av å invitere dere med inn til oss. For i september skal vi ha et prosjekt sammen med Ung Musikk, der dere som unge korpsmusikanter i Asker og Bærum får være med oss en helg med gruppeøvelser, samspill og konsert. Men hvorfor skal jeg gidde å melde meg på det? Det høres jo akkurat ut som seminarhelg med skolekorpset eller ABUK, tenker kanskje du. Jo, du skal gidde fordi det blir sjukt gøy, og fordi du får spille med masse nye folk. Det er faktisk ikke hver dag du får muligheten til å spille med folk som har 30 års erfaring som korpsmusiker. I tillegg så har vi en skikkelig bra dirigent, så det er mulighet for å lære masse. I Opus spiller vi utrolig mye morsom og variert musikk. Noen highlights fra de siste årene inkluderer en konsert med latin musikk, en 16. mai-konsert med bare norske marsjer, en operakonsert med både en operasangjournalist og et ekte operakor, og selvsagt NM 2019, der vi kom på tredjeplass i elitedivisjonen. Og sist, men ikke minst, vårt tradisjonelle prosjekt Nøtteknekkeren sammen med KGB Dans og Ballett i Bærum Kulturhus, som vi har annet hvert år. Jeg har lyst til å møte og spille sammen med nettopp deg, og derfor synes jeg at du skal melde deg på prosjekt med Ung Musikk og Opus 82.